Frode Fagermo, dere er i full gang her, og dere har jo egentlig startet showet nå med to kamper som gikk suverent. Ja, vi har gjennomført to kvalikkamper til cupen som har vært suverene, med putta 6 mot Nordborg og 9 mot et stakkarslig Surnadal, så to offisielle kamper, begge seire og putta 15 mål, så det er en god start. Fortell de to kampene litt om årets Spjelkavik. Jo, men vi skal huske på at vi møter et Nordborg som har møstet mye spillere og trener. Surnadal som står ribba tilbake, så det er ikke noen god pekepinn på hvor vi står her. Men det er en god følelse å ta med seg inn i serieåpningen som kommer om ikke lenge. Nå får jo dere en ønsket åpning på NM da, med AFK. Hvordan går det? Hva skal til? Nei, der skal det mye til, for at AFK er i utgangspunktet veldig, veldig mye bedre enn Spjelkavik. Derfor er de i tippeligaen og vi i tredje divisjon. Det er amatører mot galante proffer. Men det er sånn at på en gitt dag så kan alt skje. Og på den ene gitte dagen så håper vi at vi skal kunne gjøre, unnskyld uttrykket, en hel masse fanskap. Men nå er jo dere to trenere, så du har jo en assistenttrener som begge to har hjerte på mange måter i AFK da. Hvordan vil det hjertet hamre hvis dere banker dem? Nei, det er ikke noe problem. Altså, Tor Hogne, han er jo nylig ferdig i AFK bare for et par år siden, for meg er det litt lenger siden. Men vi har jo mye hjerte og sjel i AFK, begge to bryr oss veldig mye om den klubben, men nå så er det kun Vika som teller. Og når vi møter AFK så koster det ikke én kalori å slå dem ut av cupen, tvert imot. I år så er serien litt spesiell, fordi at dere kan ikke rykke opp eller noe sånt. Hva gjør det med dere konkurransemessig? Ja, altså, jeg vil jo se det sånn at i år så er det 4/5 lag som rykker opp, tenker jeg. Så det er kjempemotiverende for oss å gå inn i denne sesongen her, fordi at neste års tredje divisjon, hvis man kvalifiserer seg dit, det vil bestå av de beste lagene fra tredje divisjon i dag, samt en masse lag fra andre divisjon som kommer ned. Så det vil bli en mye større, det blir en mye bedre divisjon neste år kvalitetsmessig, så vi er kanonmotivert og skal jobbe knallhardt for å bli topp 4. Kvalitet hadde dere i fjor også. Hva har du med deg fra i fjor? Vi lærte masse i fjor. Vi lærte masse om oss selv, måte å fremstå på, og vi fikk en hel masse svar, både sånn systematisk og lagtaktisk og det ene med det andre, og hva vi kan på vårt beste og hva vi er dårlige på vårt dårligste. Men vi hadde i bunn og grunn en kjempegod sesong i fjor, og den skal vi videreutvikle i år, og mange som sagt positive svar i fjor som vi begynner å bruke inn i årets sesong. Optimist? Veldig optimistisk. Det er en veldig fin gjeng, og så har vi styrket oss med 4-5 spillere av høy kvalitet, så det kan bli bra. Her da! Nei, 1 minutt igjen!